Forus är tisdagens arrangör vad gäller de norska travlöpen och vi ska ta en titt på V65-menyn sammen med Jörgen Johansson som har jobbat gott och länge med löpen. Vad säger du om det vi har i vente? Fin meny, fin hester på plats denne tisdagen här så det är bara att glädja sig. Och bankaren din finner vi i V65-6. Jag med flera röjk på denna hästen när han vant under Jarlsberg Grand Prix-travet men fortell lite om det I Am The Tiger leverte där. Jeg røyk selv og jeg på I Am The Tiger, som rett og slett han har pangform nå, I Am The Tiger. Han har gjort sakene sine solidt. Se når Rune Vik drar skylappene her inn på oppløpet. Da står Zaire Vice Ass, som jeg hadde spilt banker. Den står stille, og han vinner rett og slett sprettlet. I Am The Tiger, som har hysterisk form for dagen. Charlotte Nærland og teamet rundt hesten, de har fått ordentlig dreis på det nå, og... Han står strøket inn, to spor. Han står i spor 6 nå, det betyr at det er enda litt enklere. 5 outstanding også. Hadde jeg visst at den var i ordentlig skikk, så tror jeg måtte ha doblet med den. Men nå har den vært litt grann under båten outstanding også. Man har møtt vanvittige hester også da, i raden. Det har den, helt Harper klart. Harper ham over en av løpet. Helt klart, men nei, jeg synes I Am The Tiger har vært såpass solid nå på slutten at jeg tror han vinner. Og, kan vinne fra dødens igjen. Ja, det kan han gjøre, for at han såpass bra nå. Nest sist så møtte han MS Triple J, og den var rett og slett spinnvild for dagen, så det, ingenting å si på det. Han har levert kanonbra nå, I Am The Tiger, min banker. Neste spalte, det et lås, og da blir vi helt fram til V65-1 igjen. Disse hestene møtte hverandre sist, hva sier du da? Da synes jeg at nummer 3, Counter-Strike, var best for dagen. Han måtte gå utvendig, og han gjorde sakene sine meget bra Counter-Strike. Men Silver Smith Aste, man kan ikke helt avskrive den heller. Den lett å kjenne igjen her. Silver Smith Aste, som kjemper med Counter-Strike, de så å si likt i mål. Det var ingenting å gjøre med backup, som var rett og slett strålende, men så å si likt i mål, disse her to. De står i fine spor, 3 og 6. De kommer til å være med fremme der tidlig. 9 Aste gikk veldig bra etter galopp sist, men står i et dårligere spor, og dermed så tror jeg at 3 Counter-Strike og 6 Silver Smith Aste kommer til å gjøre opp om seieren her. Og da holder det. Ja, det tror jeg det gjør. Ok, det var et lås hos en utgang. Da går vi til V65-3. Dette en hest vi kjenner i ungestårene som viddingvinneren, riktig da? Fra 2012. 2012, ja. Til Redneck, og nå det en utgang for deg hva gjelder V65-3. Ja, for grunnlagsmessig her så har han et strålende løp. Det løpet er stengt på 55 000. Og så det for de som ikke har gått fortere enn 17.5 de siste. Og Redneck har 240 000 på konto. Ikke sant? Og han har ikke gått fortere enn 17.5 de siste start. Og sånn så det ut sist. Han har blitt 11 år, men du verd når han fløy ned sist langside Redneck, som, nei, det var rett og slett imponerende. Han går hele veien inn til mål også. Han har, som du sier, levert meget bra tidligere i karrieren. Husker jeg ikke feil, så var vel det løpet du akkurat viste oss et lignende proposisjonsmessig løp på? Det var det. Så han har blitt matchet fint nå, Redneck. Han møter dønn riktig motstand fra et dønn riktig spor. Spor 3. Dalen opp. Det ikke noe minus det heller. Paul Buer duoen, NY Royal Flush og nummer 12, Danica Patrick, står i de dårligste sporene. Dermed så det en utgang for meg. Vi får håpe at vi kan få se hesten varme før V65-spillet skal leveres, og høre litt hva Dag Sveinung tenker om varmingen til Redneck. Men det i hvert fall en solid mulighet, og for de som ønsker å spille tynt, så det en mulig banker også. Bra, det noe vi må si om de andre løpene vi ikke har sagt så mye om? Det relativt åpne løp. 3 Eskos Karsk gjør en spennende årsdebut i V65-5. Få med dere siste infoen fra Tom Erga på den, og så har vi et V65-4 som litt åpent løp. Dagjo, nummer 4, leverte et solid løp på lørdag, men det blir tette starter nå. Det litt spennende å se hvordan det slår ut. Det får vi svaret på når vi lukker boka etter at forusløpene i morgen. Det gjelder å ta sine valg i forkant av det hele. 18.55, det tidspunktet du må tenke på hva gjelder å ha levert V65-kupongen din innen. Så har vi et første løp også som starter 18.30. 18.00 så får du med deg alt av det som skal skje på forus.